Å skrive bokstavene er en viktig del av elevenes bokstavkunnskap. For at elevene skal kunne skrive ord og setninger, er det viktig at de vet hvordan bokstavene formes. Da slipper de å bruke energi på bokstavformingen, og kan i større grad konsentrere seg om innholdet. Når vi lærer elevene skrivemåten til bokstavene, kan det være lurt å koble skrivebevegelsene til konkrete ting i omgivelsene. I dette tilfellet brukes klasserommet som referanse. Skal en skrive bokstaven A, kan en si at vi begynner over døra, bue langs taket og forbi vinduet og ned til gulvet. Så fort opp til der vi begynte igjen. Til slutt strek ned til gulvet. Det er mange måter å gjøre dette på. Elevene må lære at alle bokstavene har et begynnerpunkt, en skriveretning og et sluttpunkt. I denne filmen skal vi se hvordan vi kan lære elevene å skrive bokstavenes grunnform. Grunnformen er den som ligner mest på de trykte bokstavene. Noen lærer elevene enkeltstående stavskrift eller løkkeskriftbokstaver, men en bør bruke grunnformene, da de er tydelige og lette å skille. De er også enkle å overføre til sammenhengende skrift når elevene er klare for det. Bokstavene kan deles inn i grupper eller familier. De bokstavene som er tilnærmet lik skrivemåte, er i samme familie. Denne inndelingen er en god tilnærming når elevene skal øve på å skrive bokstavene, men er ikke en anbefalt rekkefølge for innlæringen av bokstaver. De små bokstavene kan vi dele inn i fem familier. Og disse kan vi kalle henholdsvis i familien, a familien, n familien v-familien og t-familien. I tillegg har vi to bokstaver, s og f, som ikke passer inn i noen av de fem familiene. Bokstavene i i-familien er de som det er lettest for barn å skrive. Husk prikk over nedstrek i i, og ikke stor krøll på nedstrek i j. Grunnen til at vi har en slak bue nederst i j, og som vi ser også i g, er at vi ikke ønsker en krusedull som begynnelse på bindebuen til neste bokstav i sammenhengende skrift. Da blir det vanskelig å binde til ny bokstav. Vær oppmerksom på at mange barn har en tendens til å skrive i og L fra grunnlinjen og opp. Bokstavene i A-familien, som vi også kan kalle de lukkede bokstavene, har det til felles at alle har en rund form, for noen kombinert med nedstrek eller strek opp. Det gjelder G, Q og D. Den runde formen blir gjerne litt spiss nederst. Dette er ikke noe en skal tilstrebe, men det er en naturlig konsekvens av at skriving foregår som en vekselbevegelse mellom spenning og avspenning. Når vi fører blyanten lett tilbake og opp, fra nederste punkt i den runde formen, får vi en form som ikke er helt sirkel. Alle bokstavene her, unntatt Ø, skrives i ett strøk. A-familien er den som har flest bokstaver. A. Vi begynner oppe over døren. Fin bue langs taket og forbi vinduet, ned til gulvet, og fort opp til der vi begynte. Strek ned til gulvet. Å er på samme måten, men med runding over. Retning mot venstre. C begynner som a, men vi stopper litt oppå gulvet. G. Vi begynner oppe over døren, fin bue langs taket og forbi vinduet, ned til gulvet og fort opp til der vi begynte, strek ned i kjelleren og en fin, liten bue på kjellergulvet. Legg merke til at G bare har en svak bøy i nedstreken. D. Vi begynner oppe over døren, fin bue langs taket og forbi vinduet, ned til gulvet og så fort opp. Helt til taket og ned igjen. Q skrives på samme måte som g, men med strek ned til kjellergulvet uten bøy. Og legg merke til at Q ikke har tverrstrek nede. O Vi begynner litt over døren. Langs taket, ned langs vinduet, langs gulvet og tilbake der vi begynte. Ø skrives som o. Skrå strek gjennom rundingen, fra gulvet, under vinduet og opp til taket. Og det er det vel mange som reagerer på, at vi skriver den streken nedenfra og opp. Grunnen er at vi skal kunne binde fra sluttpunktet på streken og til neste bokstav. E er veldig vanskelig å få pen. Den kan bli veldig slapp i formen. Strek mot døren. Så fort opp. Og bue langs taket, og så bue videre langs vinduet, til nesten der streken sluttet. E er den bokstaven som forandrer seg mest i sammenhengende skrift. Og noen foretrekker å skrive E på en annen måte fra starten, men det er lurt å holde seg til grunnformene. E Vi begynner over døren. Fin bue langs taket og ned til gulvet. Fort opp til taket igjen. Et stykke fra der vi begynte, så en ny, veldig liten bue langs taket igjen. Ned på gulvet, og så en liten bøy til slutt. I N-familien finner vi bokstavene N, M, H, R, B og P. Og disse bokstavene har en nedstrek pluss en arkadebue. De kjennetegnes ved at de skrives med en strek ned først, så nedenfra og opp som neste bevegelse, og så med en arkadebue, eller med tilnærmet oval form til slutt. Sånn som P, for eksempel. Alle bokstavene i N-familien skrives i ett strøk, noe som betyr at den ikke trenger å løfte blyanten. Bokstaven N skrives ved først å lage en loddrett strek ovenfra og ned. Videre følger en den samme streken opp igjen, for så å lage en bue ut mot høyre og ny strek ned til grunnlinjen. Det er viktig at elevene lærer å skrive denne bokstaven med et lett strøk, og at de ikke bruker for mye energi på å følge den første linjen helt nøyaktig opp igjen. Hvis de gjør det, så blir fokus rettet nettopp mot det å følge streken. Bokstaven M skrives lik N men med en ekstra bue som skrives på samme måte som buen i N. Altså strek ned, tilbake, opp til taket, fin bue og ned på gulvet igjen, og så én bue til og ned på gulvet. H har hals, ellers er den lik N. Strek ned fra loftet, opp igjen, fin bue opp til taket, og ned igjen. Og vi må være oppmerksom på at før barna har lært bokstavene, så ser de ikke de små forskjellene som kan være mellom to bokstaver som har en del fellestrekk. Når det gjelder H og N, så er det for barn før de har lært å skrive. er Det samme bokstaven. R er rar. For den har strek ned og så tilbake, og så liksom en begynnelse på en bue. Men plutselig stopper den. Vi kan si at den vil ikke mer. Pass på at R ikke får en ekstra bue oppover. Mange tror det, men dette er bindebuen til neste bokstav i sammenhengende skrift. B er en baker som bærer boller, bakeren skal gå ut døren. Eller B er en brille med bare ett glass. Strek ned fra taket, fin runding mot døren og tilbake til slutten av streken. P er en pære med stilken på siden. Strek ned fra taket. Vi begynner i stuen, helt ned til kjelleren, tilbake til taket, fin runding mot døren og tilbake til streken. V-familien har bokstaver som barn ikke trenger å streve så mye med. De aller fleste bokstavene har skrå streker, bortsett fra K, som har én rett strek først. V skrives i ett strøk. W To b-er skrives i ett strøk. X Vær oppmerksom på at x skrives med strek ned, og så strek opp. Mange synes dette er rart. Grunnen er at en senere skal kunne binde fra oppstreken til neste bokstav, i sammenheng med skrift. Y Skrå strek ned fra taket over vinduet og ned på gulvet. Løft hånden. Lag ny skråstrek fra taket og døren, den andre veien og helt ned i kjelleren. Z skrives i ett strøk. Strek langs taket fra vinduet. Så skråstrek ned til gulvet, og så langs gulvet bort til veggen. K skrives i tre strøk. Legg merke til skrivemåten for bena i K. De skriver sånn fordi den K-en som brukes i sammenhengende skrift, har samme skrivemåte. Strek fra taket og ned til gulvet, løft hånden, ny kort strek fra midten av den lange streken. Den nye går på skrå opp til taket, så en ny kortstrek ned til gulvet. De to bokstavene i T-familien har begge en Gjellanda-bue, men buen i T Går ikke helt opp til taket. Legg merke til at bokstaven T er en liten bokstav. Den begynner like over taket i stuen. Bokstavene S og F kalles også individualistene. De er ulike andre bokstaver. S er en veldig vanskelig bokstav for barn å skrive. Pass på at den ikke blir for bred. S er en smal bokstav. F endrer seg litt i sammenhengende skrift. Men når vi skriver grunnformen av bokstaven, slutter den på gulvet.